En narr, Gisle Straume, kunne også i sin tid være en skall, siden vi snakker om islendinger. Og nå skal vi ta en islending som gjorde noe meget viktig. En skall som avverget et blodbad på Vestlandet. Nemlig Sigvat Thordsson Skald, som var skall hos Magnus den Gode. Akkurat. Ja, han var jo en god venn av Olav Haraldsson. Mm. Og han var ikke med på islaget på Stiklestad, for han var på pilgrimsferd. Men han fikk jo en stor posisjon hos hans sønn, Magnus. Men Magnus hadde hevntanker. Han tok gårdene med makt ifra mange av dem som hadde vært med i bondeherren på Stiklestad. Og han jaget mange ut av landet. Og det holdt på å bli opprør, særlig på Stord. Og da er det, de mente å si det at de hadde aldri tålt urett, og ville aldri tåle urett. Og da er det at Sigvat går inn til kongen og sier fram et kvad. Første verset forteller at han vil være lojal hvis det kommer ufred. Sør i sogn og eg ufred høyrer. Sigvat vil til godest helja, men er fred og forlik ute, følger kongen eg til striden. Våpen taka, kongen verja vel med svær er kjempevis. Skam og skade, då om ufred skal hans rike øyeleia. Håkon, som på Fitjar fall, folkeven han het med rette. Framand røverflokk han refste, ros han fekk og landsens kjærleik. Lov han folket gav og fridom, fosterson hans adelstein. Godt vil bonden verja gåva, gamal rett han seint vil sleppa. Ja, dere har her i programmet snakket om historieløshet. Det han vil si, det er vel det at en må ta lærdom av det som har hendt. Ja. Ta vare på det verdifulle, ellers kommer katastrofen. Harmast ikke, herre, på han som deg trufast varar. Fritt mi mening fra meg seier, fremjande min konungs ære. Lyger ikke landsens folk, lova nå er mykje klein. Anna, du er Ulvesund, en gang før har bonden lova. Den som folket føra skal, fast i orda, lyt han væra. Hovding sigersjel, det høver, halla trufast det han lova. Kven er det som eier deg, djerve kjempa, til så sviksamt at på dine ord og ganga, ikke det en stridsmann sømer. En ting høyre jeg deg klager, ut av allting verst, mon tykkjast. Beiskt det er for gjeve bønder, bort fra odelsgar og drivast. Kongens futar, fars arv, tek fra deg etter hastverksdom, så det rundt oss let at ransverk rette navn på slikt mon være. Med andre ord, en ganske artistisk måte å si til en mann på, ikke tråkk på folk. Ja, og det hjalp jo, vet du, for han ble jo siden kalt for Magnus den Gode. Det var dette diktet som gjorde ham til Magnus den Gode. Han lyttet til rådet fra skalden. Ja, nærmest.